3. Hei folkens, nå skal vi spille. Ha det. Var ikke det kjempebra? Der var jo. Hva? De der var skikkelig små. Oh. Er det noen dverg Mountain Rock Elk, eller? Ja, den ene var nice, da. Er det dverg? Se hvor små de er! Instant kill, jo. Uten sikte? Uten sikte, Lukas. Jeg så den ikke engang. Nei, jeg tykker på det. Det der må du se på. For en start, da. For en start. Ikke at vi startet nå, men... Bra greier. Ok, nå har jeg ammo til det. Ja, jeg håper det der var en gold, Bjørn. Er det noe med Silver Rig Pig som er sjukt like? Fordi at de her er hard CP. Ja, de er for lett. De har hard CP. Ja, og jeg trodde noe fordi at siste gang da jeg var hos deg, så trodde jeg at du sa plutselig melanistisk eller noe til det. Så jeg bare, ok, så det betyr det, ja, ok, da var det det som sto der da. Da var det jeg som var dårlig til å lese. Yeah! Skal han die? Jeg følger med på han. Nei, jo det. Kan la meg spotte den. Det var dårlig da. Nei. Nei. Men nå fikk jeg dårlig. Nå mistet jeg en til. Det er en silver. Ja, men det har ikke noe å si, men liksom... Den kommer jo ikke til dårlig, men. Kanskje. Skal jeg skyde ned rumpa? Den halter den! Kjent. Den er på 25%, sikkert fortsatt. Ah, der døde den. Nå kan du spotte den mountain elken som er veldig nærme meg igjen. Ah, ja. Den kan jeg ikke se, da. Jo, det er det. Den gikk oppe nå. Ble den da, der? Jeg går bort til... Oi, oi, oi. 50%, 25%, 0%. Og den er død. Deilig! Hvorfor er det mye der, liksom? Hva skjer? Hva skjer, ja? Dette er ekstremt. Og så ser jeg til dyr der borte, men det er ikke noe bra, da. Den bommer jeg på. Det gjør nesten ikke at når vi bommer, de kommer jo tilbake. De er jo så dumme. Jeg skal bare ta den Rocky Mountain-elken min her borte. Se på de gevirene der, da. Det der er en silver, tenker jeg. Ja. Den tatt den ikke... Skal den løpe eller ikke? Nå husker jeg ikke... Hva skjer? Hva er nærmest Mjoldere eller Baron min? Hva skjer med Mjoldere? Der overalt. Hvor er Mjoldere mitt? Mjoldere mitt ligger liksom rett borte her. Å, fy søren, altså! Jeg var blind! Jeg fikk hjelpe deg med den. Det var en blond gold, Anno! Damn! Hva skal jeg bytte ut den med? Jeg trenger ikke en mus som er silver. Det trenger jeg ikke. Nice! Det visste jeg ikke at den var. And you will be my light in the dark, yeah. Alle dager, det var en bear her. What, det er common. Og så er de så svarte. Hvordan er det common? Hva er det som... Ja, skitig. Men det som er at alle kommer tilbake. Mhm. Eller nå i det siste har du gjort det, da.
Mildare zone her de nede, som kanskje ser flest av er jo blond mildare. Ja, big moment. Faster av det. Det tok meg så lang tid. Her er det egentlig en bra spot, fordi der nede kommer bjørnene fra. Så hvorfor er de der hele tiden? Du tuller med meg. Du tuller med meg. Du tuller med meg. Jeg er så god. Hvordan klarer jeg? Åh, den var der oppe. What? Jeg trodde du... Tok du instinkill på den der? Ja! Jeg tok headshot. Jeg tok headshot da, men... Det er utrolig. Det drev og ristet på hodet sitt mens den gikk. Og jeg tok headshot. Jeg bare... Hvorfor ikke prøve? Nei, hvor ble jeg level 4? Der er den. Jeg må endre til 150. Nei, det er fortsatt 300. Hva skjøyte du? Lisa. Nei, den rekker ikke å løpe mot meg, hvorfor? Nei, kom igjen. Nei, den begynte å løpe, seriøst. Løpen. Eller om det er opp til det, liksom. Ja, ah, det er ikke min enda, men vel. Ja, jeg vet. Jeg drepte en bjørn der det borte. Det er tre bears her. Ny legendary! Nei! Den skal vi følge etter. Hvor er den? Hvor er den ny legendary? Var det den som løp? Ja, den jeg spørte. Det var seriøst den ny legendary. Jeg skulle ikke ha løpt. Det der er kirka. Nei, jeg står og danser. Hva står og danser? Jeg. Skjøt du den Black Bear? Ja. Innsnittet av den? Ja. Damn. Jeg tok headshot. Shit da. Jeg elsker headshot. Det er så gøy. Det er himmelen. Nei, den mildaren der. Det enda. Jeg tok også headshot på den blackbirden der borte. Hvis jeg finner mer blod. Det kan ikke komme mer blod nå. Da gidder jeg ikke. Push-ups. Nei, det kommer ikke mer blod. Den bærer nok push-ups. Jo. Ja, men nå går jeg. Ja, jeg skal bare kollekte denne bæren der. Oi, se, du ser som om du har push-ups. Ja, der er det Mildare oppi der, så. På meeting call derfra. Der er den sikkert. Den bærer nok push-ups.